Ordførere, landsmøte. Først vil jeg gi en støtte til klart nei til deponiplanen på Brevik, men ønsker også at landsmøtet er enig til at vi sier nei til deponiplanen på Rausand. Men over til det jeg egentlig skulle prate om. Jeg heter Ingrid, og jeg jobber i barnevernet. Jeg er stolt over jobben min, og stortrives med det jeg holder på med. Men jeg ønsker meg flere kollegaer. Det er for å få bedre tida til familien og for ungene. Det pågår nå en kampanje blant barnevernsansatte som heter «Hei Erna». I den forbindelse vil jeg si «Hei Trygve, vår kjære leder», og «Hei Åslaug, vår dame i familie- og kulturkomiteen». Bakgrunnen for kampanjen «Hei Erna» er at Erna sa i sin nyttårstale at hun ønsket seg flere suksesshistorier i barnevernet. Det ønsket vi som jobber i barnevernet også, kanskje mer enn noen andre. Vi ønsker å lykkes med det vi holder på med, nemlig å hjelpe familier og ivareta unger. Lesningen til Erna, det er for å få flere suksesshistorier, det er mer kompetanse. Vi som er på grasrota, vi kjenner på at vi har kompetansen, men vi trenger mer tid til å utføre den. Vi trenger mer tid til å benytte kompetansen vår, til å forebygge alvorlige saker og til å skape suksesshistorier. Regjeringen er derfor på kollisjonskurs med grasrota her også. Videreutdanning er bra, ikke må misforstå meg. Men for hver dag barnevernsansatte er på videreutdanning, så har de mindre tid på å hjelpe familien. Stikk i strid med det vi føler vi trenger. Flere ansatte vil også kunne forebygge sykemeldinger. Barnevernet er helt i toppen når det gjelder sykemeldinger og utskifting til ansatte. Dette er uønskelig for alle. Både familien, kommuneøkonomien og slitasjen på de resterende ansatte. Flere ansatte vil også kunne begrense bruk til innleid barnevern fra private foretak, som også er uønskelig. Det er mange som har meninger om barnevernet. Vi er vant til å bli skjelt ut og høre at vi gjør en dårlig jobb. Og alle kan være uenige til enkeltavgjørelser. Men vi trenger et solid barnevern. Vi trenger et barnevern som skaper suksesshistorier. Kjære landsmøte, min drøm er at Senterpartiet kan komme sterkere på banen her. Si ja til et barnevernsløft som betyr flere ansatte. Vi har alt å vinne på dette. Ingen vil ha et barnevern som ikke har tid til forebygging, og som bare jobber akutt. Dette er tilfellet rundt omkring i barnevernstjenestene i Norge i dag. Vi trenger flere ansatte. Flere av dele oppgavene våre på, mer tid til hver enkelt familie. Så, hei Trygve, hei Åslaug, utfordringen er herved gitt. Sørg for et barnevernløft som gir flere ansatte. Vi trenger mer tid, ikke mer kompetanse.